speaking this time? Ja. Hva er det som foregår her, Jan? Du, jo, nå kjører vi den første kvelden med helautomatisert bildetakning av mikrometeoritene. Så vi tar ett bilde per 1000 millimeter nedover I mikrometeoritten, for så etter å bygge det sammen og lage en helt tredimensional, skarp mikrometeoritt. Og før så har vi sittet kveld etter kveld uten å prate, bare se på hverandre. Vi kan ikke snakke, fordi hvis vi først åpner munnen, så kommer vi ut av systemet, og da går mange timers arbeid I dass. Og dette slipper vi nå. I møte vil vi lage et program som styrer alt sammen, helt automatisk. Vi kan ta bildet av den oppe som viser at den faktisk rører på seg. Der. Vi er nok ikke Amanda-prisen for beste dokumentarfilm, men det ikke langt unna.